Hei! I dag så skal vi se på hvordan det går an å lage en låt. Dette er jo ikke den definitive guiden til hvordan man lager alle låter, men det kan være en god måte å få seg gjennom tankeprosessen bak det å lage en låt. Kanskje det hjelper litt hvis du strever med å finne ut av hvordan du skal komme deg gjennom den låten du holder på med, eller kanskje bare en god øvelse for å sørge for at man holder seg litt i form når man skal lage låter. Så, en måte å starte på, det er jo å begynne med akkordene du skal bruke. Og jeg har jo allerede juksa litt, så jeg har valgt meg fire akkorder. De fire akkordene høres sånn her ut. Og det kan hende at du kommer til å kjenne igjen hvordan de her akkordene høres ut i forhold til hverandre, fordi at det er også kjent som the four chords. Da vanligvis spilt, eller kanskje ikke spilt, men kjent igjen med de her akkordene i stedet for. Og grunnen til at jeg sier at det er det samme er fordi at selv om vi spiller ulike akkorder, så har de samme forhold til hverandre utifra hvilken toneart man spiller. Så det er tatt, det er jo G, C, D og E-moll. Mens det som er den mest kjente måten å snakke om four chords, er å si at det er C, F, G og A-moll. Når du skal lage en låt, så kan det være greit å starte med del for del. Jeg liker jo da å tenke at det er fint å starte med starten, men man gjør det litt sånn som man vil selv. Har man et veldig god hook eller en melodi som man føler passer til refreng, så går det an å starte med det. Men hvis man strever litt med å finne ut av hvordan man skal få starte opp denne låta, så kan det være greit å bare starte med å spille litt rundt på akkordene. Da kan vi starte med at jeg bare spiller hvordan jeg vil at de her akkordene skal høres ut da. Så, da har vi akkordene som jeg tenker at kan brukes som grunnlaget for denne låta da. Og ikke bare det, jeg har også skapt en form med vers, pre-refreng, refreng og til og med en bridge. Alt sammen med bare akkordene her. Og sånn som vi hører så er det kanskje... Det er litt kjedelig sånn som det er bare med akkordene. Vi trenger noe ekstra oppå. Og det som er fint når vi har hele denne formen da, som er ganske standard... vers, pre-refreng, refreng, vers, pre-refreng, refreng, så til bridge, og så tilbake til refreng igjen, er at vi kan bare prøve å synge noe over det da, som for eksempel så da har jeg nettopp sunget inn det som kan være melodien. Og som dere har hørt så brukte jeg ikke noe tekst og lignende. Og jeg tenker selv at det er fint å ha et fokus på teksten. Men i starten når du bare skal lage låta så kan det være greit å bare prøve å synge inn noe. Gjør det som føles riktig ut. For det er ofte det som fungerer best i stedet for å være nødt til å tenke kjempenøye over nøyaktig hva som skal være på hver eneste takt. Så, nå som jeg har det, så er det jo egentlig bare å slenge på resten av instrumentene. Hvis man er flere som jobber sammen, så funker det jo kjempebra, for da kan det hende at de forskjellige personene har forskjellig erfaring med hvordan man skal spille inn, eller spille de forskjellige instrumentene. Men i mitt tilfelle så er jeg dessverre alene, så jeg er nødt til å ta meg av det her problemet selv. Så da blir det hørende sånn her ut.
Like everyone who was in the mainstream comics. Field in the late 1980s. Or as was my case, had diagnosis pressed against the glass. The back to back to back to back of Dark Knight Returns. Watchmen, Batman, yeah, one that Batman, the Killing Joke, completely re-energized the field. All the characters other than those in Watchmen have been around for decades, and wow, many talented writers have done much notable work in that time. There was an incredible sense of a new coming from Frank Miller and his handful of crazy Brits, Alan Moore, Brian Bolland, John Higgins, Richard Toggins, and Dave Gibbons too, who was seeing could be told possibilities and doubt in the kind of stories that could be told, and not incidentally in the way that a story. Og en liten FYI, selv om det står en mikrofon foran meg akkurat nå, så ikke den jeg bruker for å snakke. Burde jeg brukt det, men whatever. Ok, liten FYI, siden jeg bare her for å snakke om hvordan man kan hypotetisk lage en låt, så har jeg ikke gått så nøye inn på låtskriving, og det nok et tema som burde utforskes en annen gang. Og fordi at jeg skulle prøve å bli ferdig med denne låta i løpet av en times tid, så har jeg benyttet meg av litt av innledningen på denne her tegneserieboka. Så om teksten ikke gir mening og meloditonene er litt av, så er det litt derfor. Men det også en måte å vise dere at, ja, det går an til å synge om hva som helst, og streve dere med teksten, så ikke tenk på det, bare gå videre til neste del, sånn at dere faktisk klarer å lage et musikalsk verk. Play. Play.